Hei alle sammen, og velkommen til en Pokémon/vlog. Jeg skal ned til byen for å møte min gode venn Daniel, eller Daniel Jolino han heter. Han driver med YouTube, han driver med litt av hvert gaming og vlogging, så sjekk han ut i beskrivelsen her. Så dette blir gøy. Nå har jeg tenkt å ta bussen, fordi jeg orker ikke å stå på Ninebotten akkurat nå. For jeg skal jo så klart møtte han. Men det jeg skulle si, det småregner litt. Så jeg har tatt med meg paraply, slik at... Sjekk da! Det sånn småregndyst da. Litt sludder, eller ikke sludder da, men... Ja, det dripper litt da. Så bussen har ikke kommet enda, ser jeg. Jeg tester ut min nye mikrofon, så jeg håper på det mye bedre når det kommer til støynivå og litt sånne ting. Det finner vi ut når vi kommer til Frognerparken, for vi skal nemlig til Frognerparken for å prøve å finne noen Charmander og Charmander, kanskje det heter, og så prøve å finne noen andre Pokémoner. Så er det bare å være med på reisa. Jeg kommer meg til Tigeren, som ved Oslo S sentralstasjon. Danny har ikke kommet enda, for at han måtte ta buss for tog, og det veldig kjedelig. Nå har det begynt å bli litt grann klare i himmelen her. Det regner litt grann fortsatt, men ikke så veldig mye. Og ja, jeg tenkte å ta og spise litt på Burger King, eller McDonald's, med gode venn Danny da. Vurderer egentlig å ta og kjøpe noen brus nå, for jeg veldig tørst da. Nå får ikke jeg filmet inne på Oslo S, grunn av det ikke lov. Men jeg vurderer å ta og kjøpe brus. Skal jeg gjøre det? Ja, vi går og kjøper brus. Det har ikke noe annet å gjøre ellers. Turen ned hit tar sånn cirka, jeg tror det tar sånn cirka 15 minutter med buss fra der jeg bor. Yes, vi har kjøpt cola, sittet inn og slappet av inn på Østberghallen. Nå kommer Danny, som der. Så skal vi ta og se på Danny. Eller hilse på han heter det, kanskje ikke se på han. Nå var det en eller annen to personer som glane på kameraet mitt. Så du de som stirret helt inn på monitoren, eller? Nei, jeg så ikke det. Scary, da. Var det de tre der? Nei, de som gikk der. Okay, ja, de gikk liksom... Seriøst? Ja, de gikk så nærme monitoren, altså skjermen på kamera. Uansett, vi har møtt Danny. Hei, Halla! Halla, folkens! Halla, hvis du holder den. Ja. Og så holder jeg den. Holder du den? Og så tar du over. Og så tar jeg over. Halla, folkens. Velkommen til Kaspers vlogg. Ja, jeg har en paraply. Ja. Hvordan går det, folkens? Går det bra? Gjerne skriv det ned i kommentarfeltet. Altid spint å spørre om sånne ting. Nå driver Kapsper og mekaniserer på kameraet mitt her. Så håper det blir fint. Og før, og så... Morn, Devil her. Morn. Dette her er Devil McQueen. Hei. Han har vært en som har sittet og sett på streamene mine et par ganger. Og det her er etter. Det er etter. Det er etter. Den ideen jeg har til munnen, men vær så god. Så det som er planen da, er egentlig at vi skal spise litt, og så drar vi da opp til Frognerparken, eller vi tar T-banen opp dit. Og ja, så tar vi det egentlig fra der. Enkelt og greit. Ja, Danny. Nå blir det ikke noe hambygge på deg, da. Nei, men det går fint. Jeg kjøper en annen senere. Ja, men det var jo... Jeg kjøpte jo hambygge, og det var veldig godt det. Du kjøpte jo en milkshake, gjorde du ikke det? Jo, det var en veldig god milkshake. Ja. Takk. Ja. Og du kjøpte cola, gjorde du ikke det? Ja, Coca-Cola. Ja. Coca-Cola. Jeg kjøpte da brusmeny deg, da. Eller hambygge-meny etter deg. Nå er vi på vei til Nationaltheatret for å ta T-banen til Frognerparken, så... Jeg gjør det egentlig sånn at jeg bare tar hånden foran kamera, og så er vi i Frognerparken. Ja, jeg sa vi skulle hoppe rett over til Frognerparken, men vi har nettopp gått forbi Colosseum, og jeg er fortsatt med de her folka her. Yo! Yo, yo!
Jo. For dere som ikke har sjekket ut Danny Cholino, gjør det for min skyld. Jeg hadde satt stor pris på hvis du går inn på kanalen hans, beskrivelsen er her nede, og hashtag tommel opp. Ja. Du, nå skal vi til å finne skjermen dere. Ja. Dere også? Ja. Det fett. Uansett, jeg tänkte å hoppe rett over til Frognerparken, fordi la oss jakte. Ja. Det blir bra. Og den har jeg kutt på lenge. Se her. 377 combat power. Karl har vi å få den på første forsøk. Kom igjen, kom igjen, kom igjen. Ah, se det kastet. Nå har ikke jeg sånn god kast. Det er bare for de gode vennene Cholino her. Tredje kast. Men er den like hissig som Charmander? Det var den. Ok, niende ball. Dette er great ball. En, to, nå blir det foran. Der da. Endelig. Etter nesten 10 baller, eller pokeballer da. Og da var den bare i 377 combat power, så ja, det er litt kjedelig. Se her, vi fant en Gashly, eller det er en Gashly rett der jeg sto. Vi kastet ballen på første forsøk, nei, andre forsøk, der. Andre forsøk, den går rett inn, får vi den, skal vi se, skal vi telle. En, to, nei, i dag så er det ikke min dag. Å, så stakk den av! Det er min til å prøve å ta tentakolen, 395 combat power, vi kaster ballen til høyre. Andre ball treffer bedre. Skal vi se om den klarer å hoppe inn i ballen, eller bli inn i ballen, sånn heter det. Ok, la oss se, la oss se. En, to, tre. Yes! Velkommen, Charmander. Den er i 275. Som jeg har sagt, jeg vil gjerne ha Charmander som er nærmest 600. Men det er greit, vi kjører Berry. Vi kjører også... Ja, vi kjører på med Great... Nei, slett det nå. Ja. Great Ball. Nå har jeg hatt veldig flaks å treffe på kassen her. Spørsmålet er jo om vi får nå, da. Da... Yes, det gjorde vi. Endelig til slutt. Den er ikke så hissig, men bare vent hvis jeg finner en i nærmere 400. Da kommer jeg bruke mer Pokeball. Se her, man tror... Oi, litt ufokusert, det. Nei, men... Der! Nei, vi må fikse fokusen. Ja, det må vi. Ja, da var fokusen fikset, vet du. 114 combat power. Vi treffer på første forsøk. Wow, jeg er flink med kast i dag. Wow, det er virkelig dagen min i dag. Jeg bare tror det. Late som. Men allikevel, den blir en candy, så... Ja, Danny, vet du hva slags plass vi står på nå? Vi står på cola-drikkeplassen til Kasper. Helt riktig. Det er the spot to be. Det her i dette området her. Hver gang jeg kommer til Frognerparken, så steller jeg meg her for å drikke og nyte min deilige, varme cola. Det er ikke kald, fordi jeg har hatt den sannsynligvis i 20 minutter før jeg kommer hit, for å ta sikkert... Ja, det minner meg på at min sikkert mest sannsynlig er varm på denne tiden her. Ja, men da kan du drikke, da, velkommen til plassen, da kan du drikke varme colaen din. Bare drikk, så du kjenner at den smaker mye, mye bedre på grunn av at det her er på plassen. Ok, er dere klare, folkens? Er dere klare? Er dere klare? Ok, oi, vi må skrive på skjermen kanskje. 1, 2. Ok, der. Vi har fått 2 skil med deg, den er ferdig. La oss trykke og se om vi får alt, bortsett fra Rattata og Zubat. Ikke gi meg Zubat, ikke gi meg Rattata. Oi, Geodude! Det er innenfor. Innenfor 465 combat power. Det er innenfor. Ta-ta-ta-ta-ta-ta-ta-ta! Charmander! Men den er i 365, så det er ikke så mye skryt av. 2 sek, jeg skal fikse lyset. Karabom! Der var den fikset. Uansett. 360... Nei, jeg sa feil, sa. 363 combat power. Vi bruker berries som er standard ting. Og vi kaster på... Det var det ingen som så. Ikke den heller. Det var det ingenting som så den. Sånn. Nei, men hvorfor skal du slutte å hoppe, da? Sånn der. Endelig. Nå skal vi se. En. Ok. Ok. Ultiball. To. Tre. Yes! Det så du. Jeg klarte å ta med mest stjerner. Da har vi gått langt, og bare enda lengre for å få en Drowsy. 481 combat power. Vi kaster ballen på første forsøk, som vi bom... Vi og vi. Jeg bomma. Andre forsøk. Dodge. Ok, nå treffer vi. Eller jeg.
Yes, vi traff. Og skal vi telle, skal vi telle? 1, 2, 3. Yes! Jeg har ikke tatt superbad på veldig lenge, så la oss bare... Oi. La oss prøve å ta den. Åh, så er det Dolchen. Kom igjen nå. Ok, vi fikk endelig treffet den etter det fjerde forsøk. Subat er noe jeg ikke vil ha, men jeg gjør det bare fordi at det er lenge siden jeg har prøvd meg å ta en subat. Ok, femte kast er en snill mot meg. Hvis den ikke er snill mot meg, nå skal jeg aldri, da ser du, jeg skal aldri mer ta en subat i mitt liv. Aldri mer igjen. Jeg går, jeg gir ikke mer. Yes, da har vi gode Danny i bakgrunnen. Jeg har sagt det flere ganger. Jeg sier igjen, sjekk han ut. Han er en ganske dyktig YouTuber. Link og all informasjon er nede i beskrivelsen hvis du lurer på det. Og jeg hadde blitt veldig glad hvis dere sjekket han ut. Uansett, vi kaster da pokeballen andre gangen på da sjamaneren. Den hoppet på første forsøk. Skal vi se om vi klarer å få den på, nei, ikke tredje forsøk i hvert fall. Så vi kjører da en ultraball med en berry. Skal jeg prøve å kaste det kjapt der, sånn at jeg forhåpentligvis ikke bruker baller i ultraballene. Nå går det til mokk. Men vi traff den da, heldigvis, og du ser jo Danny også spiller også. Vi teller en. Nei, det funket ikke. Ok, vi prøver igjen. Men det som er positivt da, det er at sjamanene er jo megasøte. De er sånn... Ja, det hjalp ikke å smiske med... Det går ikke. Ok, da sier vi noe stygt om den. Ok, det hjalp ikke å smiske med. Da skal vi heller være slem mot deg. Ok, sjamaner, du er en irriterende og plagsomme sjamaner som finnes sånn aldri. Ok, du... Ok, vi har brukt sånn, ja, cirka 6 pokeballer. Den hopper ut. Du går rett til professor. Ja, da har jeg kommet opp til da monolitten her oppe. Jeg tenkte å avslutte denne her episoden for i dag. Jeg er jo fortsatt med min gode venn Danny, eller Danny Cholino som han heter på YouTube. Hvis du likte denne videoen her, så er det å ta tommel opp, eller hashtag tommel opp som jeg pleier å si. Kommentere i kommentarfeltet hvis du lurer på, eller om du har fått noen kule Pokémoner. Og hvis du ikke abonner, så kan du gjøre det, fordi da kan du bli en del av linselyser. Så snakker vi til en ny episode av Pokémon. Ha det bra! Ha det bra, folkens!